løfter. Det er gammelt navn. Hva er ditt forhold til myggen? Mitt forhold til myggen er veldig bra, men jeg synes det klør litt når det stikker. Men vi har jo myggmuseum her på Sørum, og det synes jeg er veldig fint. Så det er gøy. 5-årsjubileum! Woo! Ja, gutt, da tar vi en skål, alle sammen som har igjen nå, for myggen! Skål for myggen! Mitt forhold til myggen er egentlig ganske bra. Det er bra at vi har mygg, men det som er ulempen med mygg er at det er ganske irriterende, for at det er ganske mange av dem, og de stikker, og det klør, og det er veldig ekkelt. Kjære, kjære myggen min, ikke drikk opp blodet mitt, og ikke kom hjem til meg, men hold deg her nede i kroken din. Det var det. Mygg er noe ufordragelige greier, som alltid er minst én på soverommet når du skal legge deg. Samme om i myggnetning du har. Ellers så er jeg ikke mye plaget av mygg, for jeg er ikke så fryktelig populær. Det er muligvis noe med blodet mitt, gjør at jeg blir sugt helt i filler, men ellers er det greit med mygg for småfugler. Småfugler er glad i mygg. Jeg føler meg naken til beinet. Hvert løfte vi ga. Jeg føler meg sliten og alene. Og så vi som skulle få det så bra.